Hallo folkens! Hjertelig velkommen tilbake til en ny video på kanalen. I dag så skal vi bake noe som heter sjokolademelkboller. Det søte liv fant jeg oppskriften. Jeg linker oppskriften ned i informasjonsfeltet hvis du selv ønsker å lage disse. Jeg har aldri testet de ut før, men når jeg ser at det er boller laget med sjokolademelk, så må vi jo nesten bare teste det. Uansett, til denne videoen så trenger du følgende. Hvetemel, smør, sukker, gjær. Jeg kjøpte sånn søt gjær, og denne gangen kjøpte jeg faktisk fersk gjær, og ikke tørr. Jeg pleier alltid å bruke tørr. Så trenger du selvfølgelig sjokolademelk. Du kan jo velge hva slags sjokolademelk du vil. Jeg brukte selvfølgelig Litago, for det er favoritten. Og så trenger du egg. Vi skal jo starte bare med å smuldre 50 gram gjær oppi bollen her. Sånn, vi sier at det holder vi. Så legger vi den bare til si. Nå skal vi ha 150 gram smør oppi den kasserollen her, før vi skal smelte det. Sånn. Bare smelte det smøret før vi tilsetter sjokolademelk oppi her. Så da tilsetter jeg nesten hele Litagoen oppi her. Sparer cirka en spiseskje som vi skal ha til å smøre på bollene. Det her så sykt rart ut. Da har vi smeltet smør og hatt i sjokolademelk, og temperaturen er bra. Så bare heller vi det over gjæret vårt. Røre det her sammen. Knekker vi et egg, eller knuser et egg. Og så skal vi ha 1,5 dl med sukker. Så skal vi bare opp. Vi skal bare røre det sammen. Det ser nesten ut som det har blitt eggedosis, men jeg har ikke tatt så hardt at det har blitt igjen da, for å si det slik. Men bare rørt det greit sammen. Da skal vi ha i egget og sukker oppi her. Tar og bruker en slikkepott bare for å få ut alt og få det oppi bollen her. Sånn, så rører jeg det bare godt ut her. Så skal vi ha i hele sånn 14 dl med hvetemel. Den her er jo 10, så tar vi nesten 1,5 da. Det står 14-15, så vi får se. Det her var cirka 9 dl, så jeg bare tar det oppi. Cirka 4, så der har vi 13. Nå kan du elte på hånd hvis du vil, eller så kan du sette den i kjøkkenmaskinen. Du skal bare elte den til den blir fin og blank og smidig da. Så da setter vi den faktisk i kjøkkenmaskinen. Spare skuldre, armer og alt på å bare sette den i kjøkkenmaskinen og la den gjøre jobben for deg. Nå synes jeg den ser veldig fin og smidig ut. Nå skal denne deien her heves i en halvtime faktisk, så jeg tar og setter den i vasken med lunka vann og bare plast over. Så skal vi heve. Mens vi venter på at bollene skal heves ferdig og alt det greiene der, så tenkte jeg at vi bare skulle piske sammen egg og denne spiseskjeen med sjokomelk, som da skal smøres på bollene før det stekes. Så da skal vi ha et egg. Så skal det i utgangspunktet være en spiseskje. Jeg bare tar det lille hare igjen. Jeg vet faktisk ikke om det spiseskje eller ei, men jeg tror det skal være ganske likt. Ja, kanskje litt mer. Men det går greit. Eggen. Sånn, da har jeg fått piska egg og sjokomelk ganske greit inn. Satser vi på at det her vil gi en fin farge på sjokolademelkabollene våre. Sånn, da har deien hevd seg i en halvtime. Se hvor svær den har blitt. Oi, Gud! Og det lukta egentlig veldig rart, for å være helt ærlig. Det lukta sånn ekstremt rart. Sånn, vi tar litt hvetemel her. Se på den deien da, dere. Dette skal bli da cirka egentlig 20 boller. Jeg lurer på om jeg skal halvere den. Jeg har laget 10 svære boller. Ja, hvis vi sier at det blir sånn 180 gram per bolle da, hvis vi lager 10 svære. Se så fine de er. Det ser faktisk ut som pepperkaker deg, som noen her i Twitch-chatten sa. Fordi jeg er jo alltid live på Twitch når jeg lager mat nå. Så det er bare å komme innom dere. Ser litt ut som pepperkaker deg. Da setter vi det til si. Jeg fikk litt sånn dårlig lys når jeg filmet dere ovenfra, så jeg tenkte jeg skulle filme dere litt sånn på andre siden. Sånn ser de ut nå. Da ser du at deien er veldig sånn veldig lik pepperkake i farven. Du har sett, nå skal de heve 20 minutter, og så er det sånn cirka 17 boller. Da er bollene ferdig hevd. Ovnen er varm. Jeg tenkte jeg bare slenger de to inn samtidig på sånn
viftefunksjon, selv om det står at det skal stå i midten. Jeg gidder liksom ikke bare la de stå alene. Det vi skal gjøre nå er bare å pensle med eggeblandingen vår og melke- eller sjokolademelkeblandingen. Så da vil jeg gjøre sånn over. Siden vi har veldig mye sjokolademelk og egg oppe den lille bollen her, så bare klasjer jeg godt over. 200 grader i cirka sånn 10-15 minutter, og får bare følge med på fargen på bollene når de ser gylden ut. Så kommer jeg tilbake. Se på de her, dere. Jeg håper bare de ikke er rå innvendig, da. Den her er sikkert dritbra. Jeg synes ikke fargen ble så veldig fin og jevn, men det er sikkert fordi vi kjørte varmluft, men de ser jo gode ut, da. Jeg tenker at vi kan like gjerne smake på en av de bollene her nå. Utseendemessig så synes jeg ikke den ble så veldig fin, for å være helt ærlig. Dette er jo kanskje en av de fineste bollene her. Om de ble rå innvendig, det vet vi ikke. Vi må bare se. Det ble de ikke, heldigvis. Det ser som skikkelig grovt bakst. Det lukter egentlig sånn... Det vet ikke. Det lukter rart. Skal vi se, da. La oss smake om det her er noe vi kommer til å lage igjen, eller ikke. Det var veldig søte. For det første så merker jeg ikke sånn veldig, veldig, veldig god smak, eller noen veldig sånn typisk tegn til at det er sjokolademelk i bollene, for å være ærlig. Jeg ville kanskje brukt en annen type sjokolademelk. Det kan jo være at ku hadde vært bedre, for den er jo litt mer steikelig i smaken, eller kanskje bare kakao, vanlig kakao, bakekakao, eller kanskje ikke bakekakao, men vanlig drikkekakao. Men ok, det har vært dagens video. Jeg rater bollene, en terningkast, for en firer. For en firer, absolutt. Ok, tusen hjertelig takk for at du så på. Ikke glem å kommentere i kommentarfeltet om det er noe annet dere ønsker, og så snakkes vi snart igjen. Ha det godt! Nå banket det noen på vinduet, skal jeg... Nei! Sam! Hørte du sa mamma? Hørte du det? Horsle at du var innom da, håper det blir... Hva faen, prøv å drepe meg plutselig? Skål da! Skål da! Ja, jeg ser veldig ung ut, men jeg er 20 år. Ja, det er ung, da. Ja, det er. Jeg ser ung ut, jeg er 20 år. Går med øya lukka, sånn. Det gleder jeg til.